Sånn, da tror jeg vi på nett. Så vi holder fortsatt på med repetisjon her nå fra mat 110, statistikk 1. Så vi skal fortsette med dette her i dag, og så skal vi se så langt vi kommer, om vi kan starte opp og se litt på Excel, en sånn basic Excel-ting som vi kommer til å bruke gjennom hele semesteret. Så der vi sluttet sist omtrent var vel på det som vi kaller for stokastiske variable. Og så snakket vi om to typer variable. Det var diskrete variable og kontinuerlige variable. Så diskrete variable, det variable som bare tar fast sett med verdier, 0, 1, 2 for eksempel. Mens kontinuerlige variable kan ta alle verdier i et intervall. Så vi kom vel hit og litt lenger kanskje sist. Ja, vi snakket om dette her, at for kontinuerlige variable så er man ofte litt ikke unøyaktig, men man bruker det faktum her at om man har en streng ulikhet eller en mindre eller lik ulikhet, så er det samme sannsynligheter, og det kommer da av at sannsynligheten for å få den bestemte grenseverdien A, den vil alltid være 0 hvis X er kontinuerlig. Og så er det noen sånne generelle regneregler her. Dette er ikke... Ja, dette er egentlig fra basic sannsynlighetsregning, men vi husker at for en kontinuerlig variabel så har du en... Du kan ha en sannsynlighetsfordeling. La oss tegne noe som ser ut som en normal fordeling. Og hvis... Dette er A... og dette er B, så har vi ofte en tabell som gir oss det vi kaller for kumulative sannsynligheter. Og det er nettopp en sannsynlighet av typen P av x mindre eller lik A. Så disse normaltabellene for eksempel, det gir den type sannsynligheter bare. Og så skal vi se at vi ved hjelp av disse her kan vi regne ut også en del andre typer av sannsynlighet. Så hvis vi kjenner denne, så kan vi også finne... Ja, her har jeg skrevet lille x i stedet for a, da, men sannsynligheten for at x er større eller lik lille x... Det er selvfølgelig 1 minus sannsynligheten for det motsatte. Og det motsatte av x større eller lille x, det er at x er mindre enn lille x. Og så bruker du den egenskapen der, og da kommer du til dette her. Og da kan du i den tabellen med kumulativ sannsynlighet finne dette tallet. Så tar du 1 minus det, så har du også funnet sannsynligheten for at x er større eller like x. Så dette her, det arealet der, det er jo da tilsvarende sannsynligheten for at x er større eller lik b. Og arealet til venstre her er jo sannsynligheten for at x er mindre eller lik b. Så vi kan ta et par eksempler. Dette her har dere sikkert gjort ganske mye i statistikk 1, men det er jo da sikkert 2-3 måneder siden. Så vi kan friske opp litt grann med standard normalfordeling, som er den mest brukte sannsynlighetsfordelingen. Så
Her det fire forskjellige problemstillinger. Du har en standard normalfordelt variabel. Det betyder at den har forventet verdi 0 og standardavvik 1. Og så den normalfordelt. Så da vet man at den ser omtrent sånn ut. 0 her. Og så kan dere vende dere, hvis dere ikke har gjort det, til å huske at cirka på 2 pluss minus 2 standardavvik, så har du 95% av sannsynligheten for en normalfordeling. Det kommer jeg til å gjenta en hel del ganger, men det gjelder alltid. Så på figuren her så blir det sånn cirka her. Og så får du da ett standardavvik der. Ja. Og det blir da 1 fordi sigma tilfelligvis er 1 her. Så vi kan kanskje bare holde oss borti her, så blir det kanskje best på video. Så vi tar disse her, 1, 2, 3, 4. Vi starter med eneren. Da må vi kikke på tabellen som dere har i boka. Jeg skal legge de tabellene i PDF også på fronter, hvis jeg glemmer det, så må dere prøve å minne meg om det. Hvis dere trenger dem bare på et ark, sånn, så kan dere printe ut. Eller. Ja. Men vi skal altså finne, la oss skrive opp. 1, det er P og Z mindre eller lik 2,1. Og 2-eren er P av Z mindre eller lik minus 2,1 og ja, vi tar dette så får vi skrevet det hele. Treen er sannsynligheten for at Z er hele tiden standard normalfordelt variabel. Z er større eller lik 1,55. Og 4-eren til slutt. Sannsynligheten for at Z ligger mellom minus 1 og pluss 1,5. Når man jobber med sånne problemstillinger, inntil man helt varm i trøya, så det alltid lurt å tegne opp figur av standard normalfordelingen. Så la oss gjøre det et eller annet sted. Ja, la oss gjøre det her. Det ble noe veldig bratt, men det går bra. Det alltid lurt å tegne kurven først, og så sette på 0 etterpå. Eller sette på senterpunktet, for hvis du setter senterpunktet først og tegner kurven, så treffer du aldri. Bare et sånt rent grafisk triks. Okay, så da har vi 0 der og cirka 2 her ute, og cirka minus 2 der. Så kan vi se på den første her. P av Z mindre lik 2,1. Ja, 2,1 det her oppe. Så det er den sannsynligheten vi skal ha, det da arealet til venstre for den hele veien her. Sånn. Og da må vi se på tabellen vår her sånn. Dette den tabellen som i boka. Og da kan du legge merke til blant annet at den starter på 0. Den har ikke noe for negative tall. Den har bare for positive tall. Men
du ser at den fördelningen här sån, den är helt symmetrisk runt 0. Så alla arealer som är snack om ned på denna sidan här sån, de har sin motpart symmetrisk på denna sidan. Så länge vi klarar att jobba med positiva tal i tabellen så vill vi också kunna få till negativa. Så det ska vi se hur vi gör. Det är bara ja, det är för att på något sätt spara en sida med tabellen. Så sett mindre lik 2,1. Det är denna sannsynligheten till vänster för det där. Hur finner du det i tabellen? Jo. Här har du på något sätt stammen i talet sett. Och vi ska finna 2,1. Då går du ner till 2,0 där sån. Och så ska vi ha på 2,1 med 2,0 plus 0,1 så vi finner se, nå tuller jeg faktisk ganske kraftig her. Jeg tuller. 2,1 er enda litt lenger ned her. Vi skal hit. Og så skal vi ha ikke noe flere decimaler her sånn. Så vi går i den kolonnen der hvor det står 0,0. Ikke noe mer decimaler. 2,1. Dette er tallet vi er ute til. Så cirka 0,98... Der, lest rett ut av tabellen. Det stemmer bra med figuren. Vi er høyt oppi her sånn, og arealet her burde være nesten lik 1. Så det er nesten hele arealet. Hele arealet under kurven er selvfølgelig 1. Så den er grei. La oss se på dette her. Her må vi tegne litt grann. P av Z mindre eller lik minus 2,1. Minus 2,1 sitter her nede. Arealet, eller sannsynligheten det er snakk om, det tilsvarer arealet til venstre for den. Altså sannsynligheten for mindre eller lik minus 2,1. Det må være nøyaktig lik arealet her oppe. Enig? Og dette arealet, det må jo være lik hele arealet minus det som er til venstre for det tallet. Enig i det også? Ja. Bra. Så da skriver jeg det nå så. Sannsynligheten for Z mindre lik minus 2,1. Det er lik sannsynligheten for Z, ja, matematisk strengt tatt, så er det logisk, eller ja, sånn. Sånn. Det er på grunn av symmetrien til kurven. Arealet til venstre der må være samme som til høyre her oppe. Og så bruker vi egentlig komplementloven som sier at okay, sannsynligheten for dette der, det må være 1 minus sannsynligheten for det motsatte. Så det må være 1 minus sannsynligheten for Z mindre enn 2,1. Og så vet jeg at Z er jo en kontinuerlig variabel, så om jeg nå bruker mindre enn, eller mindre eller lik, det spiller ingen rolle. Så hvis jeg er lat, så skriver jeg bare sånn. Jeg kunne skrevet en linje til og lagt til dette her, men dette stemmer. Og det tallet der, den sannsynligheten, den fant vi jo her sånn. Så det ble 1 minus 0,9821. Og det blir noe sånt som 9,7. Litt ekstremsport å ta dette på direkten, men... sånn, cirka, ja. Sånn. Og det stemmer, det skal være en veldig liten sannsynlighet selvfølgelig, fordi vi skal bare ha det lille tullet nedi her sånn.
Så det cirka 2% eller noe sånt da, hvis vi snakker prosent. Så da har vi brukt symmetri til å se hvordan vi kan jobbe med negative tall i normalfordelingen. Treen er jo da også ganske grei sikkert. En 55, hvis vi har to der, så har vi en der, og en 55 et eller annet sted her. Og så er det spørsmålet om sannsynligheten for at x eller z er større enn eller lik det. Så det må jo bli sannsynligheten ovenfor her da. Så da, ja, bare for å gjøre det helt klart, det står kanskje ikke her, det står i boka selvfølgelig, men denne tabellen her sånn, tabell, bare for å gjøre det klinkende klart, tabell 4 viser P av Z mindre eller lik A for A lik 0,00, 0,01, 0,02 oppover til opp til 3,99. Så fra, basically fra 0 til 4 i stepp av 100-deler. Så den er ganske findelt og gir alle sånne sannsynligheter for en tett mengde med tall her. Sånn. Så det er det vi kaller for kumulative sannsynligheter. Og kun for positive tall, men på grunn av symmetri så gjør det at vi kan jobbe med negative tall også. Så det er det vi trenger for å holde på med normalfordelingen. Og alt som skjer over 4, det er, hvis du går opp til 4 her sånn, så er det i praksis null sannsynlighet til høyre for det. Så alt som er interessant med normalfordeling, standard normalfordeling, det skjer i hvert fall mellom minus 4 og pluss 4. Alt annet utenfor det kan vi regne som null. Så derfor så er dette nok til å gjøre alle, eller anslå alle sannsynligheter for normalfordeling. Så tilbake til større lik 1,55. Hvordan finner vi det? Jo, vi går til 1,5 som er stammen der, og så skal vi ha på en 0,5 eller 0,05 til. Så vi går inn i den raden og i kolonnen her og finner 0,9394. Det vil si, først må vi bruke komplementloven og si at dette er 1 minus sannsynligheten for Z mindre eller lik 1,55. Og så tusker vi til med den ulikheten, bare for å få det til å rime med formelle definisjoner her, sånn. Og så sier vi at det er 1 minus 0,9394, som da skulle bli 0,6. Right. Så det sier jeg cirka 6% sannsynlighet for å være over 1,5 eller 1,55, og det stemmer godt med figuren. Alltid lurt å ta sånne tall av den typen regnestykker, eller oppgaver, eller spørsmål, eller hva du kaller det. Sjekk at svaret rimer bra med figuren. Det er ofte lettere å få figuren riktig, og så kan man gjøre en dum feil når man regner ut. Men hvis dette stemmer bra med figuren, så er det en betryggelse.
Fireren. Ja. Det er kanskje litt... Ja, jeg tar sjansen på å tegne på samme figuren. Eller vi kan tegne en ny igjen. Det er like greit. Tegne en som ikke er fullt så høy, så får vi plass under her. Null. Og så skal vi ha sannsynligheten for å komme mellom minus 1 og pluss 1,5. Så det er dette her. Ja, her må vi tenke lite grann. Den sannsynligheten der sånn, den må jo være lik alt som er til venstre for 1,5 minus alt som er til venstre for minus 1, ikke sant? Så hvis jeg tar all sannsynlighet derfra og nedover til minus uendelig og trekker fra sannsynligheten derfra og nedover, så skal jeg stå igjen med det som er her, som jeg er interessert i. Så det betyr at dette må være lik sannsynligheten for z mindre lik 1,5. Ja, 1,55 var det jeg hadde her faktisk. Nei. Skal vi se. Nei, det var 1,5. Greit. Og så minus sannsynligheten for å få mindre lik minus 1. Ok, den er grei. Den tar vi rett ut av tabellen. Det er jo en vanlig kumulativ sannsynlighet med et positivt tall her. Denne der må vi jobbe litt mer med. Nå tar jeg det veldig sakte her, men når det blir litt varm i trøya, så kommer du til å gjøre dette her veldig fort. Men vi skal se på p av z mindre lik minus 1. Ok, ved symmetri så må jo det være det samme som p av z større eller lik 1. Så det at det var til venstre for den må være det samme som det var til høyre for pluss 1 her oppe. Og så bruker vi komplementloven på det. Og får det sånn, fordi da kan vi ta dette tallet ut av tabellen og få det hele til å gå i boks. Så da står det p av z mindre eller lik 1,5 minus, og så kommer parentesen herfra. Vi må erstatte denne sannsynligheten her med 1 minus denne. Da er det bare å kikke i tabellen her, sånn, så får vi p av z mindre lik 1,5. 09332. Minus. Ja, jeg setter opp sånn foreløpig. 1 minus, og så p av z mindre lik 1. Det er den der. Det blir 1 minus 0,8413. Og dette klarer vi å regne ut. Jeg klarer ikke å ta det i hodet på noen fornuftig tid, men det lar seg enkelt regne ut. Så det er bare et eksempel på hvordan man bruker normalfordeling av tabeller. Så alle disse eksemplene er også i foilene her sånn. Svaret på den siste er da 07807, ser du. Bortsett fra at jeg har rotet litt grann her, for der står det 1,55, men i spørsmålet så sto det 1,5. Ja, så en av de... Ja,
Ja, så dette ikke riktig, eller? Ikke med det tallet. Nei, ikke med 1,5 da. Nei. Nei. Men dette her finner dere sikkert ut av det, ja. Det er på en måte metoden her som er viktig, og så er det viktig selvfølgelig å holde styr på ting som jeg ikke har gjort, men shit happens. Ok. Ja, og så er det en veldig viktig ting med den tabellen. Vi bruker den også ganske ofte baklengs, kan vi si. Noen ganger så er vi interessert i å finne sannsynligheter, sånn som dette her, sånn. Mens andre ganger så er det gitt en eller annen normalfordeling. Vi kan starte med en standard normalfordeling. Sånn. Og så er det kanskje om å finne en B sånn at sannsynligheten for å ha sett er, la oss si, mindre eller lik B er, la oss si, 95%. Eller noe sånt, ja. Så da spør vi det motsatte spørsmålet. Hvis sannsynligheten her er 95%, eller 0,95, hvor må jeg da sette grensen her sånn? Og det er egentlig ikke så fryktelig vanskelig. Vi kan se på de to eksemplene her sånn. Første er det som står her. Den andre er, kan jeg skrive opp her? Skal vi se, jeg må bare sjekke at lyden er der, og den blinker sånn som man skal. Det andre eksempelet er altså finn C, slik at sannsynligheten for Z større eller lik C er 30%, 0,30. Ja, så la oss ta den første først. Det er som på figuren her. Hvordan kan vi gjøre det? Jo, vi vet at tabellen gir meg denne type sannsynligheter. Men nå er det den som er ukjent, så nå må jeg lete etter den, noe som er nærmest mulig den sannsynligheten der i tabellen. Så dette har dere helt sikkert gjort. Det er veldig vanlig i forbindelse med sånne sikkerhetslager i logistikk, for eksempel. Hvis du vil være 95% sikker på å ha nok til å dekke etterspørselen i en periode, så må du løse sånne type problemer som dette her. Ok, hvor finner vi 0,95 eller noe nærmest mulig det? Jo, det ser vi her nedi her. Så midt mellom her sånn finner vi 0,95. Og hva svarer det til i Z-verdi? Jo, det er 1,6. Og så er det, ja, 0,1,2,3,4,5. Så 1,6. Og så et sted mellom 4 og 5, da sier vi 4,5. Ja, vi kan kanskje, det går an å runde av her, det er ikke så nøyaktig nødvendigvis. Dette der er ikke så galt. Så det tallet her må være et eller annet sted omkring 1,64. Dette her må omformuleres litt, fordi vi har ikke direkte en kumulativ sannsynlighet her sånn. Men hvis vi tegner en figur, så ser vi hva vi må gjøre. Vi spør etter en C, sånn at sannsynligheten for å være større enn den er 0,30. Så da prøver vi å skjære av. Og her trenger man ikke være spesielt nøyaktig, bare prøve å kutte av ca. 30%
av arealet der, og så er det spørsmål om å finne den verdien der sånn. Og den tabellen vår, den gir jo bare sannsynligheter til venstre for verdier, så vi må si at hvis vi har 30 der, så må vi jo ha 70% der. Så det der svarer nøyaktig til å si at P av x mindre lik C er 0,70. Enig? Ja. Så da skal jeg lete etter 0,70 i den kumulative tabellen og prøve å finne ut hvilken Z-verdi er det svarer til. Og 0,70, det ser jeg nedi her. Ja, den der er jo veldig nær 0,70. Ja. Så disse to er på hver side egentlig av 0,70, noenlunde likt. Så hvis jeg tar gjennomsnittet av den tilhørende Z-verdien, som er 0,5, 1, 2, 3 eller 4, så 0,5, og så mellom 3 og 4 på andre decimal, så da tar jeg snittet der, så får du 0,535. Mellom 2 og 3 kanskje, skal vi se om, ja. Ja, jeg begynner med 0, ja, sorry. Så 0, 1, 2, 3, så da blir det 5,25. Sånn. 2, 3. Nei, altså, det er på en måte to tall her sånn. Det ene er dette, og det andre er dette, og de svarer henholdsvis til 0,52 og 0,53. Ikke sant? Så hvis vi tar en veldig oppblåst skala, så her er sannsynligheten litt mindre enn 0,70, og her er den litt større enn 0,70. Og så er det cirka likt på begge sider, så hvis jeg gjetter på midtpunktet mellom her sånn, så er det ganske bra. Så da, det blir jo da 0,525. Ja. Det var derfor jeg skrev det. Ok. Så det oppgavesettet som ligger ute, det er vel med oppgaver til neste uke egentlig, som vi gjennomgår neste fredag. Der er det, så vidt jeg husker, en del sånne øvelser i dette her da. Så det var litt basic, men dette her er helt nødvendig at dere får til sånne ting med normaltabellen som dette her. Ok. Nå virker det jo ekstremt begrenset å bare ha tabell for en normalfordeling, nemlig den som har forventet verdi 0 og standardavvik 1. De aller fleste praktiske sannsynlighetsfordelinger vil ha andre verdier på forventningsverdi og andre standardavvik. Så det finnes en helt en veldig enkel måte å komme fra en hvilken som helst normalfordeling ned til standard normalfordeling. Så det betyr at vi kan ta alle spørsmål som angår normalfordeling og gjøre om til et spørsmål om standard normalfordeling via det vi kaller standardisering. Ok. Så generelt så vil jo en gitt normalfordeling, de ser nå alltid like ut sånn sett, men det som skiller dem er jo da hvor er senterpunktet her, det som vi kaller for my, og hvor
hvor stort er standardavviket. Så cirka her sånn, så har du ett standardavvik. Og her har du ett til. Så her kommer my pluss to standardavvik. Da du ute i der hvor det begynner å bli veldig tynt. Det er sikkert litt vanskelig å se på videoen dette her, for det blir veldig grått. Og så hvis dette en variabel x som har denne fordelingen, det skriver vi gjerne x fordelt n my sigma. Dette har dere sikkert sett i statistikk 1. Det betyr bare at den har normalfordeling med en gitt my og sigma, og så står det ofte my er 1200, sigma er whatever, 200 eller noe sånt. Da tallfester man disse, og så får man da en konkret fordeling her sånn, hvor dette senterpunktet er for eksempel 1200. Og så er det et veldig viktig faktum, det er at hvis jeg tar x'en og trekker fra forventningsverdien og deler på standardavviket, da jo x en tilfeldig variabel. Og hvis jeg gjør dette her sånn, jeg bare tar x og trekker fra et fast tall og deler på et fast tall, så får jeg en ny tilfeldig variabel. Og så viser det seg heldigvis at denne blir alltid standard normalfordelt. Så uansett hva slags normalfordeling jeg starter med, så blir dette N01. Og hvis dere, ja, dere har jo gjort dette før, men dere ser da at alle sånne spørsmål om hva er sannsynligheten for at x er større enn ditt og datt, det kan vi gjøre om til et spørsmål om hva er sannsynligheten for at z er større enn et eller annet annet. Så dette kaller vi for standardisering. Vi skal jobbe litt med det. Bare presisere for generelle stokastiske variabler. Greske bokstaven my er det vi kaller for forventet verdi. Noen ganger skriver vi EX, ganske ofte EX, det er engelsk for expected value. Det er det samme som parametern my. Og den verdien my, den er typisk i praksis noe vi ikke kjenner. Hvis du snakker om etterspørselen etter flybilletter fra Molde til Oslo for eksempel på en uke, hvor mye selger de av flybilletter totalt, så er det en tilfeldig variabel. Den har kanskje en forventet verdi, men du kjenner ikke den forventede verdien. Men vi vet teoretisk sett at når du observerer etterspørsel i forskjellige uker, så får du mange forskjellige tall. Og hvis du regner gjennomsnittet av dette her sånn, så vil det nærme seg den teoretiske parameteren my her sånn. Kan heller si at den er nær my. Dette skal vi komme ganske mye tilbake til, for dette er egentlig det vi skal drive med i statistikk da. Hvordan vi kan estimere en sånn parameter. Så vi må bare tenke på den my-verdien som hva som vil skje i gjennomsnitt når du ser denne variabelen veldig mange ganger. Mens sigma i en sånn fordeling, det er jo standardavvik. Ofte kalt SD for standard deviation. I boka så skriver han ofte sigma av x, kanskje for å understreke at det er x-variabelen vi snakker om.
Så sigma x, det er et mål på hvor spredd ut denne fordelingen er. Og i et datasett, et sett med observasjoner, så vil du kunne måle eller estimere sigma ved å se på liksom, hvordan er disse dataene spredd ut. Ja. Kanskje, skal vi se, ja. Ja, jeg tror vi tar en pause der, ja, for det klokka 11, og da det jo da vi skal ha pause, så. Skal vi gå videre med standardisering etterpå?